heter Sofie, er 21 år og kommer fra Kristiansand. Perfekt! Ja. Jeg opplevde jo veldig sånn tidlig, jeg vokste opp i en familie som elsker sang og musikk. Pappa har alltid spilt i band, og mamma skriver musikaler og synger. Så jeg har liksom vokst opp i at det med sang og musikk, det gir glede, det er gøy. Alltid liksom sett på MGP og tenkt at der vil jeg selv. I 2015 så var jo jeg 15 år og så på MGP. Og så ser jeg Kjetil og Deborah Scarlett fremføre Monster Like Me som Kjetil hadde skrevet. Jeg var helt bergtatt av den opptredenen. I fjor så var jeg jo med på The Voice og fikk delt tredjeplass. Rett etter The Voice så holdt jeg veldig god kontakt med Erlend, han som vant. Og så ble jeg kjent med hans manager. Og han ville høre, ja, hva er det du drømmer om, Sofie? Og så sa jeg MGP. Og han bare, ja, men du, jeg kjenner jo faren til Kjetil Mørland. Jeg bare, hæ? Er det sant? Så ble det jo til at Kjetil hadde lyst til å jobbe med meg. Og bare det med denne låten her på MGP, det er jo bare så gøy. Nervene er ikke så bra. Det er dette her jeg har drømt om siden jeg var liten. Siden jeg så Kjetil Mørland selv på scenen, som er veldig spennende. Det er jo dødsgøy. Jeg gleder meg skikkelig. Sofie Fjellvang, Made of Glass. Hate me for a reason. Tell me I'm to blame. Say you found somebody so I can love again. On an ocean of promises, you're drifting away from me. And I can settle for nothing less than having you here with me. There's nothing I can give you. I'm left without a choice. Broken into pieces. I'm the girl without a voice. On an ocean of promises, you're drifting away from me.